Hei, jeg heter Trond Arne Pedersen. Jeg er så heldig å få lede programkomiteen i Rogaland KrF. Og om et år så er det valg både til kommune og til fylkesting. Min ambisjon er å lage et godt program som er til det beste for alle vi som bor i Rogaland. Det skal være godt å vokse opp i Rogaland, og det skal være godt å gå på skole, og det skal være greit og enkelt å drive næring i Rogaland. Samtidig så skal det være godt og bli gammel her i dette fylket. Men til det arbeidet så trenger jeg hjelp. Og jeg vet at du vet hvor henne skoen trykker. Du vet hvor henne vi bør bygge veier. Du vet hvor henne vi bør bygge kollektivløsninger. Du vet om skolene. Du vet om arbeidsplassene. Og du vet om hvordan vi kan ta hele Rogaland i bruk. Jeg ønsker innspill for deg. Og hvis du har noen, så kan du sende dem til rogaland@krf.no.